I det store glasset til høyre står det jernsulfat, som har grønn farge. Den er sur. pH 34. I apotekerflaska ved siden av står det også jernsulfat, som er blank til, ja, så vidt litt lysegul. Den er nøytral. Begge de to har jeg hatt oppi reagensglassene bak. Jeg har også en flaske med natriumhydroksid stående der. Jeg skal tilsette natriumhydroksid fra den flaska oppi reagensrørene, sånn at vi får se hva som skjer. Natriumhydroksiden er ganske svak. Den har en molaritet på 0,01. Jeg bruker en litt stor pipette til å overføre luten til reagensrøret. Gult til brunt i røret til høyre. Så blir det gult. Røret til venstre til å begynne med. Og så plutselig så begynner det å komme litt grønnfarge inn i det gule. Du så den også i røret, men, røret til høyre, men der blir det brunt. Røret til venstre. Så blir det nå grønt på toppen. Så det vi har i røret til venstre, det er jern 2 hydroksid. Det er det som gir grønnfargen til løsningen. Det som er i røret til høyre er sannsynligvis jern 3 hydroksid som er brunt. Det kommer sannsynligvis av surheten. Så tilsetter jeg litt mer natronlut. Den er på grensen til å gå mot grønt, den også. Men den holder seg brun. I røret til venstre, så blir det bare mer og mer grønn farge. Det viser at i den apotekerflaska er det jern 2 sulfat. Det kan hende at det også er jern 2 sulfat i den grønne løsninga i store glasset. Men den løsninga er så sur at grønnfargen vil ikke komme frem før løsninga i reagensrøret er blitt nøytralisert. Det vil da ikke være nok OH-ioner i det røret til at vi får danna jern 3-hydroksid.